Her skal vi se på de to tallene, 45,675 og 45,645, og avgjøre hvem som er størst av dem. Vi skal se om vi bruker begrepene mindre enn og større enn, og så plassere det på riktig måte. Da må vi først begynne å skrive de ned, og så ser vi at det ene tallet heter 45,675. Da ser vi at 45,645, som er det andre tallet, har ikke store forskjeller. Det eneste som er forskjell her, er hundredelene, hvor det ene tallet har 7, og det andre tallet har 4. Og det er klart at 7 er større enn 4, så her ser vi jo med en gang at 45,675 er større enn 45,645. Vi ser at hvis vi setter opp på den måten, så setter vi det der opp at 45,675 er større enn 45,645.